Ja. Det landet en nede der. Det går, du finner den, ja, hvis du finner den der. Ja, da, lad opp. Sent da! Over alle øver huda. Husk å sikre. Pass på det kan ligge igjen. Vi venter litt. Hold det her. Vi utreder. Bra det. Bra det. Ja, den datt noe jæklig, den der oppå der da.